Har du merket at magen din ikke fungerer, at ikke du kan ta de samme øvelsene på treningssenter, trene magen på samme måte nå som det jeg gjorde før? Har du merket at det for eksempel å sitte i båten, når du sitter og løfter opp bena, at det tungt, at magen din går utover i stedet for innover? Har du lagt merke til at du blir stiv i ryggen, merker at nakken din, den stivner, kjenner at det jobber veldig i halsen? Både på båten, på sit-ups, og på når du tar planken, så henger magen din som en sånn hengekøye. Kjenner du det igjen? Du ikke alene. Og det som har skjedd, det egentlig ganske enkelt, og jeg skulle ønske at det var flere som fikk vite det. For når du går gravid, så blir magen din mye større. Og når magen din blir dratt ut, og den blir tøyd ut, så skrur hjernen din av kontakt med de dype magemusklene. Ja, hjernen din skrur av kontakten. Og når den ikke har kontakt, når den ikke vet hvilken plass jeg signal skal sende, så det ikke så lett å få den på. Det som er at når du har født, så kommer ikke den kontakten bare sånn på. På noen så kommer den fortere på andre gjør den ikke det. Blant annet så har det med hvor mye du har trent under svangerskapet, hvor god kontakt du hadde med magemusklene før, for inaktivitet tidligere, og det å ikke puste med magen for eksempel, med på å spille en rolle for hvordan magen din fungerer. Og så har du jo det at de rette magemusklene glippene mellom der, den dras, eller bindevevet mellom der, dras ut, og noen ganger så får du hull i den altså. Og da det viktig å ta vare på magen sin. For du vil jo helst ikke ha vondt i ryggen, tror jeg. Og du vil helst ikke ha vondt i nakken, være stiv i skuldrene, men du vil ha en kropp som funker. Og da må du gjøre noe annet enn det du gjorde før. For du kan kjenne deg kanskje igjen i de bildene her. Ser du den magen? Den gravidmagen, den brødmagen, den pyramidmagen. Kjent? Kunne tenkt meg det. Og når du får den magen, når du tar båten, når du ligger og løfter benen opp, når du ligger og tar sit-ups, når du får den magen når du står i planken, så har jeg et spørsmål til deg. Det den magen du vil ha etter treningen også? For når du trener de øvelsene, så får du mer av det du trener, den magen du får når du trener. Og jeg har både møtt tusenvis av mammaer på klinikken, og så trente jeg opp i sterk mamma, og jeg har møtt venner og kjente som har akkurat det problemet. Som forteller meg at magen min funker ikke, den samarbeider ikke, den bare helt sånn rar. Og det som rett og slett er at magen din ikke på. Du bruker ikke de riktige musklene og den diastasen som du kanskje har. Da må du bruke noen andre øvelser. For hvis magen din fortsetter å gå ut som en gravid mage, som en brød, som pyramide, så vil du fortsette å få det. Og vet ikke med deg, men når jeg trener mage, så trener jeg mage fordi jeg ønsker at den skal støtte meg opp. Jeg ønsker at den skal være flatere, for jeg vet at en flat mage med på å jobbe. Jeg vil bruke den når jeg puster. Jeg vil være solid foran når jeg bærer barna mine. Og når jeg står hengende over oppvaskemaskinen og de skuffene og steller og sånne ting, så vil jeg ha at magen min skal samarbeide og avlaste ryggen min. Og da, når du da trener båten, og du trener sit-ups, alle de øvelsene er igjen, og du heller bruker hofteleddsbøyen, en muskel som går fra innsiden av låret, opp inn i bekkenet og videre bak i korsryggen, så er det den som blir sterk. Og den hjelper meg ikke i hverdagen min. Og det rett og slett for hjernen har skrudd av, en annen muskel tar over. En muskel som sterkere, den har vært på hele tiden, den vet hvordan, hjernen vet hvordan den skal sende kontakten. It doesn't help. Og det å få en mage i kontroll, den faste, den sterke, den solide magen, det det du trenger og det du fortjener. Derfor så vil jeg invitere deg til å lære noen geniale øvelser for hvordan du trener magen din. Du klar? Trykk på denne linken som du finner her. For det å ta vare på kroppen sin og trene de riktige øvelsene, det gjør at du blir sterk i deg. Det gjør at du føler deg vel i deg. At du kan droppe de tablettene, droppe de behandlingene, men gjøre de tingene som du ønsker.
Og jeg vet at det så mange mammaer som trener så mange timer, men som ikke får effekten, fordi de begynner feil. Jeg har testet de øvelsene her, både meg selv, på tusenvis av mammaer, på klinikken, på nettkurset Sterk Mamma, you name it. Kom, ta og meld deg på, og så blir du også med, og så får du noen av de helt gratis. Og så får du 5 helt geniale steg som gjør at du vil få en forandring på kroppen din. Du blir med, du. Du vil ha en endring, vil du ikke? Første steg til endring at du kommer og lærer hva du skal gjøre. Vi ses.